Nobody gives a shit. Men det er ikke alt du trenger å skrive på Facebook. Ha, he's a ginger. Ha, he's a ginger. Altså, jeg er så ikke den rette personen til å si dette her. Jeg vet ikke om det er en løgn. Det er det helt sikkert. Altså, herregud, hvorfor er jeg så sur? Uff, jeg blir flau. Men i alle dager. Så det er veldig selvmotsigende. Å, herregud. So I say a little prayer. Hvem faen bryr seg? Altså, herregud. Det er det ingen andre enn du som bryr deg om. 17 år gamle Nelly. Hallo. Jeg er i sengen, som vanlig. Med min teddybjørn Brakar, som er på forsiden av boka min. We are best friends. Det er litt rolig her, men det får bare være. Jeg pleier noen ganger å få opp helt ubrukelige Facebook-statuser som jeg skrev helt tilbake i 2011. Og så pleier jeg å dele de på Instagram, fordi jeg synes det er latterlig. Det som vi nå skriver på Instagram, pleide vi å skrive på Facebook-statuser. Heldigvis så kan man velge år, hva slags år man vil ha oppe på Facebook. Men å bare blande ned i 2011, altså det er jo sikkert 100 statuser, jeg skal ikke ta alle per år. Kanskje jeg kan lage en serie ut av det her, altså hvorfor skal jeg lage en serie ut av alt? Kan jeg ikke bare komprimere det beste i en video? Altså, det håret her. Allerede så er fargen ute, liksom. Håret mitt er så tørst, så det tar ikke til seg noe farge. Og så på toppen ser det ut som en, hva heter han der i Bibelen, som gjør sånn her med vannet. Så han ser ut som her. Ser som han har gått her og bare fjernet. Så det har blitt en vei her. Ja. Skal få ADHD-medisinen min i morgen. Da slipper jeg å koble ut sånn her. Veldig inn. Ok. Vil dere vite hva min aller første Facebook-status er? Denne ble skrevet 15. februar 2011. Påskeegg. Det jeg mener med at jeg brukte Facebook sånn som vi bruker Instagram nå er: hva skal jeg finne på i dag, tru? Kom med noen filmer da. Natta. Disse tre er statusen pluss påskeegg-statusen ble skrevet på en dag. Og det er ikke den verste dagen, for å si det sånn. Når jeg blar oppover, så ser jeg at jeg skriver statuser hver dag. For eksempel den 18. februar. Ser dere her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12! 12! Statuser skrev jeg. På en dag stikker ned til hybelen med kjære. Ok. Det er det ingen andre enn du som bryr deg om. 17 år gamle Nelly. Plutselig midt på dagen her. Alt skal ikke være lett. Og rett etterpå. Koster seg i hybelen med sin kjære. Da ser jeg for meg at jeg går nedover når jeg bodde hos Ingen og Trolla. Mine gamle fosterforeldre. At jeg går nedover veien der og på vei ned til hybelen til kjære. Og så på veien så bare, nei, det er ikke så lett. Ting er ikke så lett. Og så når jeg kommer frem, nå er jeg her og på hybelen hos min kjære. Altså, herregud. Ikke sant? Da stikker vi til Europris og kjøper Sims 2 og masse godteri. Hvem faen bryr seg? Ja, får så lyst på en liten en når jeg ser på unge mødre. Veldig greit at ikke det skjedde. Da hadde jeg jo hatt en unge på 10 nå. Å fy, jeg var en av de som brukte denne emojin. Blir blond i vinterferien. Ja. Ja, hva mer har vi her? Da har jeg bare 4 hull igjen. Elsker tannlegen. Jeg har jo alltid slitt med hull i tenna. Jeg bodde jo hos tannlegen på den alderen her. Jeg hadde jo så dårlige tenner, noe jeg egentlig fremdeles har. Så ja, det deler det på Facebook sånn, det er jo litt rart da. Dette også føler jeg en sånn gjenganger. Da er mobilen borte, den er ødelagt. Dette var noe jeg ofte drev med. Lik statusen, og jeg skriver på veggen din hva jeg syns om deg. Det er sånn, det der ekstreme bekreftelsesbehovet man alltid så etter, ikke sant? Og så var det jo ingen skam i kroppen av å melde seg på disse her. Jeg vil jo høre hva folk syns om meg. Og det var aldri noe sånn pen, vakker, søt. Det var sånn morsom, snill. Så det var jo ikke godt nok for meg. Jeg ville jo høre at jeg var pen. Det er veldig mye sånne status, sånn hvem jeg skal møte. Nå er jeg på vei for å møte. Altså, det hadde vært mye bedre med bare et bilde. Se at vi henger. Men det gjorde jeg også. La ut masse bilder. Og veldig mye sånn, kose meg på hybelen. Synes sikkert det var kult da. Her kommer det plutselig en status. Petter Northug, hjerte. Vet ikke om jeg har det samme synspunkt i dag. Ja. Og så er det ekstremt med sånn face rape. Husker dere det? At man drev av face rape. Altså, det høres jo forferdelig. Hvis en gikk på do på skolen, så var det en sånn, var det alltid masse sånn rare statuser når det kom tilbake igjen. Og jeg ble så sur. Så etter veldig mange face rapes, den dagen så skriver jeg, voks opp, unger. Åh, Gud. Endelig funnet ut av hva jeg skal bli. Så er det en som skriver, elghund. Og så skriver jeg, nei, stripper. Det er sånn der, hvorfor ikke bare skrive i samme setning hva det er du hadde tenkt å bli da? Da gikk mobilen
til helvete. Noen som har en mobil å låne bort, driter i hvor gammel den er. Ok! Livet er så jævla vanskelig til tider. Altså, jeg hadde det jo. Dette er jo det verste, de verste årene av mitt liv. Hvorfor jeg hadde det behovet om å bare skrive dette her, det vet jeg faktisk ikke. Det var vel for sympati da, sikkert. At noen bare skulle, åh, går det bra med deg, hva er det? Fordi det var jo sjeldent jeg sa hva det var. Jeg ville bare at folk skulle vite at jeg hadde det jævlig. Men det var ingen som brydde seg. Oi, her har jeg delt en YouTube-link. Nå ble jeg nysgjerrig på hva det er. Helbeliss, den fineste jeg vet. Det orker jeg faktisk ikke. Enda en YouTube-link. Hva er det her for noe da? Ja. Jeg liker sånn musikk enda. Åh nei, nå begynner quotesene. Det er de jeg har pleidet å dele på Instagram. And hope my dreams... Hæ? And hope my dreams will take me there. Dette må jo være fra... Dette høres kjent ut, det er fra en sang. My love. Jo, jeg må finne ut av hvordan sangen er herfra. Westlife! Nei! So I say a little prayer. All my dreams will take me there. Ja, jeg delte mye sånn. Åh, herregud. Jeg var så jævla, hva heter det, passiv-aggressiv. Drikker. Nå får jeg status fordi jeg skriver det på Face. Og da var det jo sikkert noen på Facebook som jeg synes var teit, som la ut at de drakk. Og så skulle jeg liksom gi et stikk til de. Og jeg vet, det er masse fylla statuser på den Facebooken her. Så det er veldig selvmotsigende. Jævla nettkom! Helvetes drit hele tiden jo! Det der også, klagemuren var jeg. Åh, hvis det var noe som ikke funket med en gang, så var det fy faen for et revet produkt jeg skatte! Ikke sant? Klikket helt på meg. You know my name? Not my story. Oi, apropos passiv-aggressiv. Blir så fuckings lei deg etter tider. Det må jo være han jeg var sammen med på denne tiden her da. Lol, trynet ditt er så stygt. Ler av deg. Men i alle dager. At folk snakker dritt om andre er så sinnssykt barnslig. Jeg var jo kongen av å snakke dritt om folk. Og så legger jeg ut det der. Anywhere you go, I'll be there. Jeg trodde kanskje det hørtes litt romantisk ut, men det høres jo bare ut som jeg er en stalker. Lurer på hvordan du ser ut uten den sminken? Vet du det selv egentlig? Jeg hadde også et ekstremt behov av å kommentere på andres utseender som om de gikk utover meg. Uff, jeg blir flau. Fri, folkens. Ikke vondt ment, men å sende sånne venneting på Facebook er ekstremt fjortis. Nå er jeg veldig nysgjerrig på hva disse vennetingene er. Jeg var en ekstremt, hva skal jeg si, bitter person. Synes at livet mitt var så jævlig, så jeg følte at jeg måtte liksom gi andre dårlig samvittighet, eller gjøre andre flaue over ting de gjorde sitt liv. Det er jo ekstremt trist. Altså, shit, og man forandrer seg bare man er med en annen person. Altså, herregud, hvorfor er jeg så sur? Hvorfor må alle få øynbrynene sine til å se ut som sædceller? Jeg husker jeg leste, og det var på Kvinneguiden, eller hva det var, så var det noe sånn her, hvorfor er det blitt en trend med sædcellebryn? Jeg visste jo ikke engang hvordan en sædcelle var formet. Etter jeg har fått kameraet mitt, får jeg inspirasjon til å ta bilder overalt. Love it! Har byttet mobil, trenger nummeret ditt. Og så bare på 2011, så har jeg tre forskjellige mobiler. Ja, her ja. Sølte iste på innsiden av skjermen. Looks great! Jeg var så uforsiktig med tingene mine. Det har jeg blitt mye flinkere på. Til å ta vare på tingene mine. Ja, du ser mikrofonen her er jo helt... Så jeg er ikke helt flink enda, men jeg har blitt bedre. Å, herregud. Lik eller kommenter profilbildet mitt, og du får svar på disse. Hvor gammel ser du ut som? Liker jeg profilbildet ditt? Har jeg noensinne gitt deg en klem? Og et ord som beskriver deg. Jeg føler at 17-åringer på det punktet her er mye mer voksne nå enn hva man var da jeg var 17. Og jeg synes det er litt trist at man liksom, fra man er 15 år, får det presset på å være voksen. Jeg var emo jeg da jeg var 15, og jeg er så glad for at jeg liksom gikk gjennom de fasene. Det var ikke det der presset der. Det var ikke noe gøy å se Paradise når jeg visste hvem som vant. Altså, det var jo gøy å se Paradise uansett. Jeg vil bare ha fram poenget at jeg visste hvem som vant. Jeg vet ikke om det er en løgn. Det er det helt sikkert. Hvorfor skal jeg vite hvem som vant? Jeg var jo ingen. Kjente ingen. Å snakke før du tenker er som å tørke seg før man driter. Altså, jeg er så ikke den rette personen til å si dette her. Ny mobil. Ditt nummer. Altså, herregud. Nei, men i alle dager. Do not be sad over people. They will all die.
Når det blir slutt, er ikke venner der for deg lenger. Og da er det, mente jeg sikkert med at når venninnene mine fikk seg kjærester, så var de veldig opptatt av kjærestene sine. Og da ble jo jeg veldig sjalu, og bare, hvorfor bryr du deg bare om klær? Alle de som svarer på den, hvilken klasse er best greiene, altså synes ikke 96 og oppover skal ha Facebook i det hele tatt, spør dere meg. Jeg vet og huske litt hvorfor jeg var sånn, og jeg tror det er fordi at jeg alltid har følt meg som en veldig sånn underdanig person. Jeg har følt at jeg liksom, jeg har ikke blitt hørt nok, folk har ikke hatt respekt for meg, ble mye trampa på, sånn at når jeg endelig liksom følte meg litt eldre enn noen, så skulle jeg bare sånn vise de sånn, du er en kid, du har ikke noe her å gjøre, altså sånn, jeg skulle virkelig overdramatisere dette her. Oh my god, husker dere henne her? Jeg hadde delt hennes Facebook, nei, YouTube. For de som ikke vet det, eller som husker henne, hun er jo norsk. Hun dukket opp helt tilfeldig på TikTok-en min, på For You-pagen, for noen uker siden. Så er det en som skrev sånn, noen som har hørt om henne, hørt fra henne liksom, for hun gikk jo viralt på, rundt i hele verden. Og da var det en sånn bruker som snakker og graver mye opp sånne her type ting da. Og da hadde hun kommentert på hans video sånn, jeg ble så sykt mye mobba, og jeg måtte trekke meg tilbake, et eller annet sånt der. Men jeg liker fremdeles å drive med musikk, eller hva det var for noe. Hun er et morsomt minne. Reality. Worst game ever. Jeg er bare på 15. juli, liksom. Skjønner dere hvor mye drit, og jeg har jo ikke lest opp halvparten engang. Det er veldig mye sånn, nå er jeg hos, nå skal jeg møte, nå sover jeg hos. Ekstremt mye sånn. 22. juli 2011. Terror i Norge. Uff, jeg husker at jeg var så redd, jeg. Jeg var hos mamma da jeg fant ut. Jeg satt på PC-en hennes og var på Facebook. Og så husker jeg at det var en kompis av meg som skrev på Facebook. Var det noen andre som hørte det smellet? Og han var i Oslo. Og så tenkte jeg egentlig ikke noe mer over det. Og så dro jeg hjem igjen. Da bodde jeg med min første kjæreste. Og så var det overalt på, på TV-en. Jeg husker at dødstallet bare gikk opp. Uff. Jeg har aldri vært så redd i hele mitt liv, tror jeg. Å Gud, det kommer opp så mye minner. Jeg deler så mye sånn YouTube-poster. Husker dere da han her? Dette er jo en remix. Men Gingers Have Souls, husker dere han? Han var jo ekstremt passiv-aggressiv. Han var ikke passiv, han var veldig aggressiv. Men han ble jo gjort veldig mye narr av, stakkar. Jeg lurer på hvor han er den dag i dag. At jeg husker det her, og jeg orker ikke. Hvorfor har jeg så god hukommelse på sånne her ting? Det er jo det rareste. Nei, men i alle dager. Hvis du vil at jeg skal rangere ansiktet ditt fra 1 til 10, må du like denne statusen. Her kommer jo ADHD-en best mulig frem her. Kult å bli så sint og slå til dataen så den sprekker. Jeg har heller ikke telling på hvor mange datamaskiner jeg har hatt opp gjennom livet mitt. Det er ganske mange. I wish somebody could understand. Men det er ikke alt du trenger å skrive på Facebook! Skjønner du vel? Our relationship is only for two, but some bitches don't know how to count. Opp med blusen, ned med trusen. Ja, vi elsker Rema 1000. It gets harder every day. Nobody gives a shit. Pappa har kommentert. Stadig flere utfordringer i livet er bra. Spesielt hvis du får hjelp til å takle de fra noen du er glad i. Jeg er her hvis du trenger meg. Altid. Nuss, nuss. Jeg bare, takk pappa, glad i deg. Så svarer han med speil. Apropos den der selvmotsigende Facebook-statusen jeg nevnte helt i starten om drikking. Ja, dette her var statusen min fylt med, for å si det sånn. Så jeg skjønner ikke hvor fedt opp. It stinks like grandma in here. Ew. Alle dager er det jeg driver og deler for noe. Jeg har ikke tid til å mislike dem som misliker meg. Jeg er nemlig opptatt med å være glad i dem som er glad i meg. Men jeg bruker jo tid på å skrive om det da, hvertfall. Nå er vi i september, så man skulle jo tro at man snart var ferdig. Jeg elsket jo karakteren til Bjørnar Tommy Leif. Han har jo blitt en av mine venner nå, eller bekjente da. Men jeg trodde ikke at jeg hadde sett på hans innhold så langt tilbake i tid, som i 2011. Men hva er det her? Det lurer jeg på. Hei, da er jeg her på besøk til bestemor faktisk. Det er ikke så mange andre å synge med, men jeg tenkte vi skal
skal lage en syngevideo, så da er det mest morsomt å være med på det. I'm getting like another floor. Å, oh, dette er veldig gøy! Life is a bitch, so learn to fuck it. Ja vel, det er mye sånn bare sånn, faen, fuck, shit. Og for meg så var det så innmari viktig å bare, jeg husker det, og bare, det var så innmari viktig å bare få vist følelsene sine hele tiden. Det er så merkelig å vokse opp, fordi at du merker at liksom, det, altså sånn, jeg, hvis jeg snakker til dere nå da, som er 17-18 for eksempel, det dere står skikkelig for nå, er det, det er veldig stor sannsynlighet at du ikke er sånn om 6-7-8 år, liksom. Det er bare så rart å tenke på. Sleng deg i veggen, fittetryne, nei, men i alle dager, ikke sant? Og for meg så var det viktig å skrive det. Jeg måtte vise hat, jeg måtte vise hvor aggressiv jeg var, jeg måtte vise at jeg var tøff, altså sånn der, hadde jo aldri i livet mitt gjort dette nå. Mye merkelig man velger å dele for å si det sånn. Bytt av mobil. Trenger nummer. Fy faen. 2. oktober. Det har ikke gått et halvt år siden jeg byttet mobilen igjen. Altså, hva faen? Dette husker jeg ikke. 22. desember 2011. Mwahahaha. Your mother just face raped you. Mamma, hva er dette? Hva er dette? Ja, da var vi faktisk gjennom 2011, og Jeg tenker jo at jeg får jo faen ikke tatt alle år inn i en video. Så det må jo bli en serie ut av dette her da. Men hvis dere har lyst på flere videoer, så må jeg jo prøve å få fiksa det. Jeg synes det var gøy. Veldig mye av det her husker jeg jo. Eller sånn, ikke spesifikt dette, men jeg husker situasjonen på en måte da. Men quotesene, de tror jeg kommer sånn i 2012-2013 eller sånn. Det er gøy. Men takk for at dere så på videoen. Jeg ble definitivt litt lettere i humøret, så ja. Glad jeg gjorde det. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Husk å gi den en tommel opp. Og så snakket vi i neste video. Ha det.